Viktigast av alt jo presisjon. Uten presisjon så kommer du ikke langt. Og du trenger både presisjon I det fysiske og det mentale. Hei, jeg heter Håvard Rugland, og dette presisjon for meg. Hva presisjon for deg? Del med oss her I konkurransen på positionbygillette.com, der premien drømmer I seg. Lykke til!